Ja, hallo, velkommen til Vil du komme til himmelen? Dette er da spillet der du ikke bare vinner penger, men du vinner evig liv! Og da skal vi møte den første deltakeren, så gi en stor applaus til vår første deltaker. Jeg husker ikke helt navnet mitt akkurat nå, men folk dere kaller meg for Torsken Ottersen. Jeg er ikke helt vant til sånne TV-show, så jeg svetter litt ennå. Litt grann nervøs. Men uansett, dette er båten min Brutt, og den pleier jeg å ta ut for å fiske. Jeg har alltid hatt en ting for fiskebåter da. Det er liksom ikke vits med båt utenom det. Sånne båter som det her, det liker meg. Ja, jeg har vært kristen hele livet, og jeg føler liksom at mitt kall fra Gud har vært å ut og fiske og skaffe mat til befolkningen av sin. Fisk er viktig å få i kroppen for å ha et godt liv. Nå skal jeg spille Vil du komme til himmelen? Da sier vi velkommen til vår første deltaker, Klaus Torsken Ottersen. Hyggelig. Klaus, er du klar? Jeg er klar, vet du. Da går spillet ut på at du skal svare på 8 spørsmål. Da er det 4 svaralternativer, og hvis du svarer feil, så får du ikke toppremien, som er da å komme til himmelen. Og da har du 3 hjelpemidler. Da er det bønn til Gud, og så er det vitne til presten, og så er det å lese i Bibelen. Er du klar? Ja. Da kjører vi i gang. Men da har det skjedd en liten misforståelse her. Nå klarte du å sette deg feil, så da må du få et Det var din feil. Nei, hold kjeft, men telle. Jeg kjører opp på meg. Ok, ta meg. Da har vi kommet til spørsmålet, og da lyder spørsmålet slik. Hva heter Guds sønn eller datter? A. Jasus. B. Jesus. C. Josus. Eller D. Jesusine. Den var vanskelig. Var det jente eller gutt? Pugga dette rett før jeg gikk? Jasus. Det var noe i det. Jasus. Du, altså, hjertet sier B, så vi går for B. Jeg svarer avgitt. Ja. Og da svarte du B, og B er riktig! Ja, egentlig skulle du da ha vunnet 2 fisker, men det har vi dessverre ikke akkurat nå. Men du får dette gavekortet på Meny Vågsbygd, hvor de har en utmerket ferskvaredisk. Vil du da gå videre til neste spørsmål, eller vil du beholde fiskene? Nei, du, når det er snakk om fisker, så kan jeg ordne det selv. Jeg går videre. Det er bra. Da går vi til spørsmål nummer 2. Hvordan utfører man nattverd? A. Drikker først Fanta, og så spiser cookie. B. Spiser først cookie, og så drikker Fanta. C. Tar først et opplat, og så dypper den i vin. D. Dette er et lurespørsmål. Og F. Det er ikke slik vi feirer det i frikirka. Da får vi kjeks som vi først spiser, og så får vi det vin i et glass som vi drikker. Jeg synes at det høres litt ulogisk ut alt sammen. Jeg lurer på om det bare kunne vært et lurespørsmål. Kan det være? Så er det jo... Nei, du, jeg tror vi må gå for den der... Siden vi er i frikirka, så må det jo være den med frikirka. Ja. Da velger du F. F. Er svaret avgitt? Ja. Du svarte F, og F er riktig! Du har nå vunnet 5 eksklusive pølsebrød. Engler, make it rain. Vil du beholde de 5 brødene, eller vil du gå videre i spillet?
Jeg må nok gå videre. Da har vi kommet til spørsmål nummer 3. Hvor ble et barn født? A. I Betlehem. B. I Kristiansand. C. I Farsund. Eller D. I Kongsberg. Nei, du, jeg må tenke på den der sangen. Den der... Et barn er Født i Var det Farsund? Farsund. Farsund. Nei, det klinger ikke bra. Det klinger ikke så godt, det. Du skal prøve med den der alternativet med Betlehem, kanskje. Det er A, ja. Ja. Et barn er født i Betlehem, i Betlehem. Det klinger bra. Vi går for Betlehem. Da går vi for... Du går for B. Jeg går for Betlehem. Ok. Du var med å synge der. Ja, veldig bra. Ok, da blir det A som blir avgjort. Ja, A, Yes, B. A. Og du sa A, Ja, og A, A Betlehem. er riktig. Du har nå vunnet røkelse. It will make you fly high. Da har du vunnet 2 fisk, 5 brød, og nå har du vunnet røkelse. Det er fantastisk. Det er veldig bra. Vil du gå videre i spillet, eller vil du ta det med deg hjem? Du, det var flotte ting, men jeg vil gå videre. Du går videre. Og da har vi kommet til spørsmål nummer 4. Og det lyder slik. Hva forvandlet Jesus vann om til? A. Pepsi Max. B. Vin. C. Sjokomelk. Eller D. Saltvann. Jeg er helt blank. Helt blank. Helt blank. Jeg må ha noe hjelp til det. Du må hjelpe. Hva vil du ha for noe? Da har du Bibel, bønn og prest. Jeg tror jeg får ta prest. Da blir det presten. Ja, da ville du ha presten. Ja. Og da tror jeg vi peiler den presten, så prest, prest, og der var presten. Det var du, ja. Du, jeg lurer på, har vi startet tida her? Ja, skal jeg ta til 10? Da har du 30 sekunder. Ja, 30 sekunder. Ok. 3, 0. Hva var det Jesus gjorde om til vann? Nei, fra 25. vann til... Hva var det til? Hva mener du? Det var A, Pepsi Max, 20. B, vin. Og du mener når Jesus gjorde vann om til vin? Ja, 15. og det var vin, ja. Det var vin, vet du. Det var vin. 10. Tusen takk skal du ha. Ja, vær så god. Lykke til videre. 3, Håper Gud er med deg. 1, vekk. Hva er det du velger å avgi som svar? Du, jeg tror jeg stoler på presten og sier B, vin. B, vin. Svar avgitt? Da sier vi B. Og da svarte du B, vin. Og da er svaret B. Riktig! Du føler deg kanskje litt forstyrret. Slapp av. Du har fått en hel flaske med myra. Da har du vunnet myra. Så greit, ja. Vil du ha lyst til å gå videre, eller vil du beholde myra og stikke? Du, myra er ikke nok for meg. Vi går videre. Da går vi videre. Da har vi kommet til spørsmål nummer 5, og da er det en fullfør setningen. Ok, da må du fullføre setningen. Fader vår, du som er i A. Farsund. B. Himmelen. C. Trøndelag. D. Ferskvaredisken på Meny. Nå slår vi Bibelen her. Må slå på Bibelen. Slår vi Bibelen. Da blir hjelpemiddelet Bibelen. Og da har du valgt hjelpemiddelet Bibelen, Ja. så her kommer Bibelen. Wow, se på de der da. Og da får du 30 sekunder fra nå. Jeg har ikke peiling på hvor dette står. Oi, oi, oi.
hint Det nye testamentet? Ja, kanskje. Himmelen! Ja, det var det var. Takk skal dere ha. Takk skal du. Så da går du for himmelen, svaret B. Ja. Da Jeg må låser du satse på svaret B, det. og da er B låst. Og da låste du svaret B, Ja. himmelen, Himmelen. og B er da riktig. Vi er ikke julelisten og gir deg kull. Vi gir deg heller bare bøtter og spann med gull. Da har du vunnet gull. Nei, det er jo helt fantastisk. Så gøy. Ja. Vil du gå videre, eller vil du beholde gullkloppen? Skulle sikkert vært mye penger, men jeg må gå videre, Du ja. må gå videre. Jeg vil jo til himmelen. Klart for alle påske. Da får vi hele veien til spørsmål nummer 6. Og det lyder slik. Hva er Jesus kjent for å gå på? A. Maisstivelse og vann. B. Vann. C. Glødende kull. Eller D. Lego. Så han var jo ganske tøff, han der Jesus. Ja, hvorfor sånn, ja. Så han hadde sikkert... Han klarte sikkert å gå på noe kull og noe greier. Men allikevel så har jeg ikke hørt noe om det før. Så jeg tror vi må si vann. Selv om det er jo veldig vanskelig da å gå på sånn dette rett igjennom. Jeg prøvde selv. Jeg prøvde det selv. Ja. Ja, jeg har jo pesket i mange år, og av og til så detter man uti, og da går det ikke mye på vannet. Nei, det går ikke mye på vannet nå. Ok, så da låser du svaret B, vann. Ja, det blir nok det. Da er svaret B låst. Og da låser du svaret B, og svaret B, vann, er riktig. Hvis du noen gang får lyst til å holde et foredrag, ta deg et dypt åndedrag, og ta deg en flanellograf som er laget av kåre, og putt den fint på låret. Da har du vunnet en flanellograf. En flanellograf, det er som vi hadde på søndagsskolen. Ja, ikke sant? Ja, Men vil du beholde premien, eller vil du gå videre? Nei, jeg må fortsatt gå videre. Fortsett å gå videre. Ok, da har vi kommet til spørsmål nummer 7. Og det lyder slik. Hva var maten som Jesus brukte til å mette 5000? Var det A. Nystekte lapper, B. kirkekaffe, kake og saft, C. brød og fisk, eller D. skiver med brunost? Altså, selv hadde jeg foretrukket den kirkekaffen, så det er så voldsomt god. Men nei, jeg tror jeg er så usikker, så jeg tror jeg må bruke det siste hjelpemiddelet mitt nå. Altså. Så du velger bønn. Jeg velger bønn. Da er bønn valgt, og da får du 30 sekunder fra nå. Ja, jeg må gå litt for meg selv. Og da har du gått 30 sekunder. Og har du kommet frem til noe? Du, ja. Det som skjedde var at det kom et bilde opp i hodet mitt når Et bilde. jeg satt der og bare... Oi. Og det var av meg som var ute og fisket. Ut og Så da feske. tenkte jeg, da måtte det ha med fisk å gjøre. Så da sier jeg rett og slett svaralternativ C. Fisk og brød. Fisk og brød. Da er svaret avgitt. Ja. Da er svaret avgitt. Og da var svaralternativet C avgitt. Brød og fisk. Og brød og fisk er riktig. Du har nå vunnet et ukespass på Skjærgårds. Det har bare en ting å si. Engler, dans. Da har du vunnet et ukespass
på skjærgårds. Har jeg det? Ja, Ja, da kan jeg jo bare ta sjekk da ut Risøya. Det er jo flott. ja, det var kjempeflott. Men da har du vunnet 2 fisk, 5 brød, gull og rikesomyra, flanellograf og ukespass. Har du lyst til å gå videre til det aller siste spørsmålet? Det er vanskelig det. Nei, det. Det er liksom himmel eller ting. Men nei, jeg må gå videre. Må gå videre. Så da går vi videre til spørsmål nummer 8. Da må jeg bare minne deg på at hvis du svarer feil i denne runden, så mister du alt. Men er du klar, Torsken? Ja, jeg er klar. Da er Torsken klar, og da lyder spørsmål nummer 8 slik. Hvem ble Jesus pint under? Var det A. Pondus Pirat? Var det B. Pontius Pilatus? Var det C. Pink Panther? Eller var det D. Fanta Exotic? Nei, det må være Fanta Exotic. Det er jeg helt sikker på. Helt sikker. Så du går for D. Fanta Exotic? Det er Fanta Exotic. Jeg minner igjen at du mister alt hvis du svarer feil her. Ja, men jeg er 100% sikker, så det er bare... Ja, bare kjør videre. Bare kjøre videre, ok? Da låser vi svaret D. Fanta Exotic. Og du svarte da D. Fanta Exotic. Og svaret Fanta Exotic er feil. Feil! Så du kommer dessverre ikke til himmelen, og heller ikke til skjærgårds. Nei, Så du må gå, dessverre. jeg kan ikke bare gå nå. Jeg skulle jo til himmelen. Ja, men du klarte ikke. Hva med alle de der tingene jeg fikk i sted? Ja, de mistet du dessverre. Vi ga det til Albert i stedet for. Jeg kan ikke bare si sånn. Ja, jeg kan gjøre sånn. Jesus! Er det det? Hva er det dere driver med? Ja, hvor vil du komme til himmelen da? Alle kan komme til himmelen. Frelsen er gratis, for dere er Guds barn. Alle sammen. Så hvorfor konkurrerer dere i en konkurranse? Jeg tjener penger. Jeg tenkte bare at jeg skulle være sikker på... Nei. Jeg vet ikke. Frelsen er gratis, mine venner. Og det er derfor jeg er her i dag. Selfie.